Velkommen til episode 35 av Vikingpodden. Datoen er 19. desember, og vi har akkurat vært vitne til Bjarne Berntsens siste kamp som hovedtrener. Og det endte som de fleste spådde, nemlig med tap. For dette ble mer som en studietur til Nord-Norge, der vi fikk en leksjon i offensiv fremoverrettet fotball. I dag er du med meg, Rosa Alex, a.k.a. statsansatte Alex Rein. Yes, det er meg, vet du. Jeg liker veldig godt det gode gamle kallenavnet mitt, Rosa Alex. Du, nå har vi sett Bodø/Glimt bli seriemestere, og sett de feire med gullhatter i regnværet, i øsenes pøsenes regnvær oppe i nord. Ja, for en fin ramme rundt den feiringen. Hæ? Foran sånn 200 nordlendinger. Ja. Eller 600, kanskje. 600 fikk de ha med seg. Nei, det er jo et spesielt år sikkert å både gjøre det bra og dårlig i Eliteserien. Jeg ville heller gjort det dårlig i årets Eliteserie enn bra. Ja, sånn nedrykksdårlig liksom, du. Ja, jeg tror hvis jeg var Sondre Fett, Sondre Fett, hva heter han? Sondre Brunstad Fett, ja. Sondre Brunstad Fett, så ville jeg heller spilt på Ålesund enn Bodø/Glimt i årets. Ja, grei overgang for han Sondre der. Men nå er vi ute på vidne med en gang. Da skal jeg prøve å hente oss inn igjen her, Alex. Og vi kan gå gjennom dagens episode kjapt nå dramaturgisk. Vi skal begynne med å gå gjennom dagens kamp, etterfulgt av at du skal fortelle oss om hvorfor Viking ikke er like gode som Bodø/Glimt. Det gleder jeg meg veldig til. Ja, der har jeg alle svarene, så det er greit. Og det har du studert nøye. Ja, gjennom hele sesongen. Etter det skal vi gå gjennom børsen vår, før vi avslutter med en kombinasjon av lystige og faglige observasjoner fra dagens match. Jeg har troen det høres nydelig ut. Mm. Så blir det ikke noe neste kamp i dagens episode? Nei, det blir det ikke. Dette var årets siste, og ja, en kjip avslutning med 3-0-tap. Og hvis vi skal begynne med kampen som ble spilt i dag på Aspmyra klokken 18.00, så kan vi begynne med å ta for oss den taktiske tilnærmingen. Viking gikk ut i en 4-4-1-1-variant. Hva synes du om det, Alex? Ja, det var i hvert fall det tallet vi satte på det. Fordi Viking pleier jo vanligvis da, som de aller fleste som hører på denne podcasten, vet å stille i en 4-3-3, der man har typisk Kristoffer Løkberg eller Joe Bell, som den bakerste midtbanespilleren da, i denne treeren på midten. Men i dag så hadde de satt Bell og Løkberg opp ved siden av hverandre i en toer, sånn at de to, Bell og Løkberg, lå der foran forsvaret, og så hadde du Torsteinbø foran der igjen, og så var Døland Le satt inn som spiss. Ja, hva tenker du om det? Hva tror du Tommy tenker om det? At Døland Le blir valgt som spiss fremfor han? Jeg tror ikke Tommy er fornøyd og glad for det, men jeg tror han forstår det. Og jeg synes det var veldig fint, for Døland Le har jo vist at han har skapt mye og vært god, synes jeg, den siste tiden. Så det at når Veton er ute med skade, at det ikke automatisk at Tommy går inn der, det synes jeg er fint. Jeg synes også at det var en logisk, forståelig i alle fall, at de setter Bell og Løkberg bak der i en sånn toer på midtbanen. Og en forståelig tilnærming, for eksempel da, som jeg sammenlignet med tilnærmingen til bortekampen mot Molde, der Viking tapte 5-0 15. juli i år, og der de hadde en femmer bak som bare var litt sånn, det virket litt som panikk nesten for at du skulle møte Molde borte, og det funket jo ikke veldig bra, mer forståelig i dag, og utenom at de slapp inn to tidlige mål, så synes jeg det så greit, ja. Det funket kanskje ikke helt, men tilnærmingen var vel i alle fall forståelig. Det tenker jeg var en fin oppsummering, Alexander. Ja, av det som skjedde. Så er det sikkert noen som er uenige med deg i dette, men det kan jeg ikke forstå. Jeg pleier jo å ha alle svarene her på det. Men du nevnte det. Viking slipper altså inn to tidlige baklengs, og Glimt har et ganske klart initiativ fra start av, ikke overraskende, men dog muligens litt skuffende. Vi hadde jo håpet noen av oss at Viking skulle gå litt mer i strupen fra start av. Ja, jeg synes at Glimt er jo litt heldige å ha litt marginer tidlig i kampen som gjør at de skårer disse to målene. Man har det første skuddet som går via Vevatnet, og så har man det andre da, som de skårer på en retur. Og jeg tror jo, sånn som Bodø/Glimt spilte i første omgang, de var bedre enn Viking. De ville sikkert fortsatt å male på, og ville kanskje skåret til slutt hvis kampen fortsatte i det sporet. Men heldig med å score de to tidlige målene. Det er marginer for, og sånt skjer
innimellom, og det skjer vel kanskje oftere for gode lag. Det er vel noen personlige feil også der før det 2-0-målet, både på Symer og de landlige som har skrøt litt av her tidligere. Ja, Symer veldig nonchalant, og Delaney prøver å sende en stikker ut på bekken som går til en Bodø-Glimt-spiller når Viking skal spille seg ut. Det fungerer ikke, man må kanskje være litt mer kynisk, og det var vel noe med denne kynismen i dag, og ballen ble liggende veldig mye sånn flipperspill inne i Vikings 16 meter, men det kommer vi litt tilbake til også. Vi ligger under altså 2-0 til pause, og Bjarne sier at om vi skal klare å snu dette, så vil det i så fall være årets prestasjon. Av taktiske grep så sier Bjarne at han vil tette igjen på midten og endre derfor formasjon til 4-5-1. Heinevik er litt uenig da på Twitter og skriver at pause i Bodø, Viking klart best. ja. Ta det første først. Bjarne Berntsen endrer formasjonen altså til 4-5-1 i pausen. Du applauderte jo litt her, her i starten med 4-4-1-1-tilnærmingen. Hva synes du om å endre formasjonen? Hva resulterte det i? Jeg frykte jo at dette var planlagt. Det var ikke for at de skulle demme opp eller noe som Bjarne sier. Det virka som dette var planlagt trekk, i alle fall at dette var en mulighet. Det ser man jo også når Tommy senere er involvert i en innøvd dødball, så det er tydelig at han var tenkt å komme inn her. Litt uforståelig for meg. Årets siste kamp, Butici er jo... Har han spilt sine siste minutter i Viking? Det kan jo være, men Butici da er jo veldig mye bedre enn Tommy Høyland. Og gjorde seg ikke vekk. Han var ikke god i første omgang. Han var ikke god, men han var jo bedre enn for eksempel Torstein Bø og Yldren, synes jeg. Så det å sette inn Tommy har jo lønt seg en gang i årets sesong, borte mot Mjøndalen. Så dette grepet i andre omgang synes jeg ikke var spesielt bra, og jeg kjøper ikke helt det at det var for å demme opp der. Nei, det var noen rare ting som ble gjort, blant annet dette da, som skjedde i andre omgang, eller at starten av andre. Vi går i hvert fall nesten en hel omgang uten å slippe inn det tredje målet, så vi spiller de til 0-0 ganske lenge mot serielederen, som er ganske bra. Vi skal huske på det at Bodø-Glimt har skårt 4 mål i snitt per hjemmekamp denne sesongen. I dag skår de bare 3. Så det er vi fornøyd med. Men i det 88. minutt så kommer 3-0-målet, og skulle vår gode venn som kom inn som sentral defensiv midtbanespiller i dag, da snakker jeg om Rolf Daniel Vikstøl, skulle han hatt frispark? Det kan godt være, men som du er inne på, hvorfor skal Vikstøl inn og spille i den rollen der på midtbanen i det 88. minuttet eller når han kom inn? Merkelig. Enda merkeligere enn det grepet Bjarne gjør i starten av andre. Så ikke så fornøyd med det. Og synd da at ja, det er jo slapt av Viking og Bodø-Glimt får kontre og får komme 5-3 eller hva det er, eller 5-2. Hva synes du om den defensive jobbingen på det baklengsmålet? Bra av Bjørn Sol og Bell, og så er det vel Viking har 2 stoppere som da er mot disse Bodø-Glimt-spillerne, og så kommer Bell og Bjørn Sol på helhjertet returløp. Og så kan du se da litt sånn slitne og halvhjertet i bakgrunnen, for eksempel Yldren og Torstein Bøde, som små jogger. Men da har altså Kasper Junker 27 mål og blir mest sannsynlig toppskårer. Gratulerer med det. Ja, jeg synes jo det hadde vært kult hvis Pellegrino tok det, bare sånn at Bodø-Glimt ikke er best i alt i år, og Pellegrino sin prestasjon kan man jo argumentere for at det er bedre enn Junker sin, uansett hva tall Pellegrino ender opp på, fordi han spiller på et mye dårligere lag. Enig. Det ender altså 3-0, og vi blir tilskåret til seremonien til Bodø-Glimt, der de feirer sitt første seriegull på over 100 år. Ja, det første i historien. Jeg lot jo det jeg ser mest på den der medaljeseremonien, det orker ikke å ta inn litt til det tapet. Og så skal jeg hilse fra læreren fra Madla, som ikke er med oss i dag, og han sier at når Viking vinner seriegull neste år, så skal vi feire i blå drakter, ikke noen sånn gulldrakter som Bodø-Glimt hadde på seg i dag. Det holder jeg også med han i. Det, vet ikke, det var så ut som de hadde fått tak i sånn skitten Mjøndalen-drakt og feire gull i. Du leide jo en leilighet i Mjøndalen for å se på Viking Mjøndalen, Alexander, så du skal jo være litt forsiktigere med hva du sier. Ja, det var vel visse likheter med meg og mellom meg og disse Viking-fansene som faktisk så Viking borte på Konsto Arena i år, men det var ikke meg, men nok om det. Nå, Alex, skal du fortelle oss hvorfor Viking ikke står med 81 poeng etter denne sesongen og suverent seriemesterskap. Hva er Bodø-Glimt bedre på enn oss?
Ja, jeg skal gi lytterne svaret på hvorfor Viking ikke er like gode som Bodø-Glimt. Et lite forbehold her da, jeg har kun sett 180 minutter Bodø-Glimt-fotball i år. I alle fall har jeg kun sett to kamper fra begynnelse til slutt som Glimt spiller. Og det er jo da hjemmekampen mot Bodø-Glimt, som var første serierunde i år. Og så er det kampen i dag, 19. desember, borte mot Glimt. Begge deler endte jo med tap. Så jeg er ikke noe ekspert på Bodø-Glimt-fotball. Men det er jo klart, jeg plukker opp diverse ting fra oppsummeringer og de få glimtene jeg har sett av kamper, og mye av det som Bodø-Glimt gjør rett er jo ingen hemmelighet. De har veldig god rytme i angrepsspillet, de maler på, de ruller opp. I dag ser vi jo at de spiller Viking skjeve en del, og de får overtall, og de får rulle opp og rundt 16-meteren, og får komme inn særlig på Bjørsol sin side da. Bjørsol blir mye trukket inn i midten, litt fordi det bare blir overtall av Bodø-Glimt-spillere. Så er det klart også at Bodø-Glimt har individuelle ferdigheter som mange lag i Eliteserien mangler, klarer ikke å matche de individuelle ferdighetene. Men det er jo klart også at på papiret så er jo ikke Bodø-Glimt sitt lag det beste i Eliteserien. Det er jo ikke det. Er Marius Lode en bedre stopper enn Aksel Andresen på papiret, for eksempel? De er kanskje ganske jevne. Kanskje Lode nå etter denne veldig gode sesongen i år, kanskje i fjor, er et knepp foran. Men det er jo, Molde har jo et bedre lag på papiret enn Bodø-Glimt. Hadde det, i hvert fall det før denne sesongen. Før denne sesongen. Nå er det kanskje ratingen gått opp på mange av Glimt-spillene. Men det som er viktig da, er jo at Bodø-Glimt har jo spillertypere som er veldig lojale mot Kjetil Knudsen og hans måte å spille fotball på. Så kan du jo spørre deg om, eller sette spørsmålstegn ved Viking sine individuelle ferdigheter i laget. Hvor gode er Vikingspillerne? Men kunne de, hvis de var hadde trent veldig mye sammen og var like samspilt, det kunne de matcha Glimt? De kunne jo kanskje det med de kvalitetene Viking har i laget. Men det jeg vil trekke fram er at Viking har en del spillere som kanskje ikke er villige til å ha den disiplinen som du ser fra det veldig kompakte Bodø-Glimt-laget. For en ting er hva Bodø-Glimt får til i angrep, men den disiplinen og den måten de forsvarer seg på, hvor kjapt de er tilbake, hvor tight og kompakte de ligger, det er det mange lag som kan få til. Men jeg tror at Viking har en del spillertyper som ikke ønsker å spille fotball på den måten og ikke har den disiplinen som skal til. Så er jo, når du tar opp dette med disiplin, så er det jo interessant det med at nå har vi hatt Bjarne som trener i 3 år, Kjetil Knudsen har vært trener i 4 år, så det er ganske lik periode. Det er ikke sånn at han har hatt veldig mye lengre tid på å utvikle dette her på enn det Bjarne har fått i Viking. Nå er jo Bjarne ferdig, og Bjarte Lunde Årsheim og Morten Jensen Overtår, som har mye mindre erfaring og, hva skal man si, aura rundt seg enn det Bjarne Berntsen har. Hvis ikke Bjarne Berntsen har på en måte klart å implementere en sånn... Få på plass den disiplinen. Er det da naturlig å tro at Morten Jensen og Bjarte Lunde Årsheim kan det? Jeg tviler jo litt. Jeg vet ikke hva du tenker, Alex. Jeg tror ikke at hvis Viking ønsker å få det ut av laget, og få et lag som er tightere defensivt, mer disiplinert, der man har 9-10 mann som er mest opptatt av å forsvare når motstanderlaget har ball, så tror jeg det kan bli vanskelig. Men det jeg vil si også er at jeg lurer på om Viking ikke har disse spillertypene. En ting er at de ikke er villige til det. De mangler den disiplinen, de kommer kanskje aldri til å få det. Men jeg frykter jo også at Viking har noen spillertyper som kanskje ikke er så veldig gode hvis de hadde måttet tenke forsvar først. For eksempel Symer da. Det er jo mange som har tenkt at han kan være en potensiell Bodø-Glimt-signering. Ikke sant? Og det ville jo vært for meg en veldig dårlig match. Filip Sinkernagel er jo knallgod offensivt, men han spiller jo på den måten som Kjetil Knudsen ønsker. Og jeg tror ikke du får det beste ut av Symer hvis han er nødt til å ta et større defensivt ansvar, som jeg tror han ville måtte ha gjort i Bodø-Glimt. Han ville måtte ha innfunnet seg veldig mye mer, og kunne ikke overlatt så mye til bekken sin. Det er i hvert fall sånn jeg ser det. Og for Viking sin del da, det som blir vanskelig her er at du er nødt til å tilpasse laget ditt til typene du har, og fordi at en spiller som Symer er så god. Så det er noe av utfordringen jeg tror Viking vil ha fremover også. Kanskje ikke med Symer, fordi han mye mulig signerer for et annet lag. Men med spillere som Yldren, som er litt sånn humørspiller, synes jeg, som også ikke har de samme kvalitetene som Symer, så tenker jeg at her burde du hatt en mye større disiplin, en mye, ja.
Men tror du dette noe Bjarne har prøvd å få til uten at det har lykkes, eller tror du det har vært et manglende fokus på det fra trenersiden? Jeg tror at det er noe han innser at ikke går an å få til med det spillermaterialet de har i dag. Så er jo Viking gode i mange faser av spillet. De er jo et veldig sterkt kontringslag mot mindre gode lag enn Bodø-Glimt, så forsvarer de seg ofte veldig godt. Så de behersker deler av spillet, men jeg tror med de spillertypene de har og lagsammensetningen, så vil de ikke klare å ta disse neste stegene. Det tar lang tid å forme og bygge et lag og få inn akkurat de spillerne man vil ha. Og Viking så har de jo hatt et veldig stort fokus på dette med å få inn lokale spillere. Det er vel høyere terskel for de som ikke har en lokal forankring. Mens i Glimt kanskje så har det ikke så mye å si om du er fra Bergen eller Ålesund, hvis du passer inn i spillestilen. Så dine juleønsker for året, det er å hente litt spillere à la Glimt? jeg sier heller ikke at Viking skal bli som Glimt, at det må være ambisjonen. Det er vel bare en sånn betraktning jeg gjør meg i dag. Men jeg sier at det er noen ting som vil være vanskelig å få til når man må tilpasse laget til spillerne og ikke kan forme laget såpass fritt fordi man har bondlojale spillere mot trener og spillerstil. Da går vi videre til neste segment i denne podcasten, og det er børs. De som fikk best på vår børs i dag og fikk karakteren 6, da er det på en skala fra 1 til 10, det er Henrik Heggheim og Iven Austbø. For Lars Berntsen Arholm, det er altså hans Twitter-navn og sikkert hans vanlige navn også, så var altså Iven Austbø banens beste. Han skriver at han var banens beste, en levende vegg, og at det kunne endt med tosiffra mål, hvis ikke det var for at Iven var så god som han var i dag. Men for oss så ble det altså Heggheim som ble kåret til banens beste. Og hva er årsaken til det? Ja, kan du først bare ta Iven helt enig med Lars her, at Iven var veldig god, redda mye, og det kunne blitt enda mer mål imot hvis ikke Iven gjorde som han så ofte gjør, å være på rett plass til rett tid. Dessverre så ble det jo fortsatt 3 mål da, imot for Iven. Når det gjelder Heggheim, så hadde han nok en god kamp i vikingdrakt på en dårlig dag for laget. Han er på rett plass til rett tid. Han er veldig god i gjenvinningsfasen, og når han gjør feil, så klarer han å rette det opp, løpe opp spillere. Han er også med fram et par ganger i dag, veldig langt fram, som jeg også føler er i de situasjonene. Da, så er det riktig at han faktisk er den som er oppe og presser keeper til med ved en anledning. Og gjør, ja, jeg skal være forsiktig med å si at han ikke gjør noen store feil, fordi vi spiller jo inn dette, denne podcasten ganske kort tid etter kamp, og vi rekker jo ikke å gå inn og se i detalj på alle de nøkkelsituasjonene i kampen før vi kjører i gang, men solid og i det defensive som man er med gode inngripner. Redder jo blant annet 2 mål i dag, 2 viktige inngripner. Så har vi Viking for alltid på Twitter som skriver at Vevatne gjorde en kjempekamp med tanke på at han møtte Eliteseriens beste høyrekant. Da refererer han altså til Sinkernagel, som er Bodø-Glimts høyrekant. Mm. Vi ga jo han karakteren 4 i dag, altså 2 karakterer under nevnte Henrik Heggheim. Ja, og det er kanskje noe vi må ta litt selvkritikk på, fordi Sinkernagel hadde en grei kamp han, men Vevatne gjør en veldig god forsvarskamp mot han. Sånn sett så straffer vi kanskje Vevatne for hardt for enkelte inngripner og ja, mangler hos han, men kampen sett under ett, ja, så er det jo ikke Sinkernagel, det er jo ikke det som er på en måte forskjellen på lagen, og han har jo vært veldig toneangivende i enkelte kamper, mye mer enn han var i dag. Ja. Og så skal ikke jeg være selvutslettende nå, og den børsen, det ligger litt arbeid bak der, men det skal sies at det er vanskelig å få en totalt riktig vurdering av samtlige spillere sånn tett etter kampslutt. Så at det av og til kan forekomme feil, det kan vi innrømme nå etter en lang sesong. Ja, dette må ha vært første gang. Men det jeg vil bare også si om Vevatn, vi hørte jo enkelte stemmer ta til ordet for at Andresson hadde en veldig dårlig kamp, og at man derfor burde hatt Vevatn som stopper. Og det er jeg helt uenig i, fordi Vikstøl har ikke gjort seg bort på bekken stort sett, men har sett dårlig ut. Han så dårlig ut mot Vålerenga, var det vel. Det var ikke en god prestasjon. Og å sette inn han på bekken mot Sinkernagel, det
var jeg glad for at vi ikke måtte se i dag. Så måtte vi jo se Vikstøl da som sentral midtbanespiller. Måtte se. Må du være grei, Alex? Nei, men ja, nei, altså, han fikk komme inn da. Jeg skal være grei. Ja. Men jeg synes det var et merkelig grep, men det har jeg allerede nevnt. Så Vevatnet, bra på bekken. Bra å ha han på bekken, og heller ha Andresson, som sleit mer i dag enn Heggheim. Men likevel, det var det foretrukne stopperparet, når du da i tillegg får inn Vevatnet på bekken. Kort oppsummert, det var dagens spørs. Hvis noen har noen spørsmål, send det til Alexander Reinertsen på Facebook. Please ikke på Facebook. Men ja, Alexander Reinertsen, han er til stede på diverse sosiale medier og tar imot spørsmål og kommentarer, spesielt på... På Tinder. På Twitter. Ja, på Twitter. Er riktig og lettere å finne meg der. Det var bare litt tunge krøll på meg nå. Ja, det skjønner jeg jo. Tinder, Twitter, det... Det er jo... Og jeg er jo også til stede på alle disse dating-appene også, vet du. Så det er bare å... Ja. Da går vi videre til litt artige og faglige observasjoner fra dagens kamp. For meg så må jeg bare starte med å si at Løkberg er en spillertype som kanskje kommer litt til kort i dag. Og det skal jeg begrunne med at han er litt for dårlig til å holde på ball, rett og slett. Han funker jo veldig godt som en sånn innpisker, god verbalt med de andre medspillerne, god til å dekke store rom, kanskje bedre der enn Joe Bell, men det ble ganske synlig for meg i dag at han ikke har den samme evnen til å bygge opp et spill, til å holde roet ned som det Joe Bell har. Enig, og jeg tror når Viking møter lag som ikke er fullt så gode som Bodø/Glimt, så kan Løkberg gå inn og gjøre den ryddejobben, sette inn noen taklinger, forstyrre dekkerom som du er inne på, og så er det andre spillere i Vikinglaget som evner å roe det ned. Men i dag så blir, altså med den possession-fotballen som Bodø/Glimt spiller, så kommer Løkberg litt til kort, fordi med hans måte å spille på, så føler jeg ofte at han klarer kanskje å gå inn og forstyrre litt og sånn, men så er det, Bodø/Glimt var jo på alle andre ballen i dag, og da kommer det bare en ny bølge, og da trenger du litt andre spillertyper. Jeg synes jo Joe Bell også er en god spiller defensivt, men jeg er med på det at han har litt lavere tempo, han klarer ikke å kanskje posisjonere seg i like stor grad og ta like mye plass på banen, men Bell i dag var noen hesthoder foran Løkberg, nettopp fordi han er en som tør å holde i ball. Og det er deilig å se på også når Viking sliter faktisk, at han klarer å dra av noen mann og klarer å levere fra seg ballen. Ja. Viking får sitt første gule kort, og kampens første gule kort i det 81. minutt. Det er vår kaptein Viljar Vevatnet som får det. Rune Edvardsen skriver på Twitter: det minste jeg faktisk forventer er at det trøs til i dueller. Til og med det har vært helt fraværende. Og der er jeg faktisk enig med vår gode venn fra Felt 2. Vi tok jo litt tak i dette innledningsvis, at vi kanskje hadde håpet at Viking skulle være litt mer på og gå litt mer i strupen på Bodø/Glimt fra start av. Og det er en ting som irriterte meg i dagens kamp. En ting er at vi blir spilt ut av et bedre lag, men at ikke vi vinner flere av de duellene. Alle duellene omtrent. I hvert fall er det inntrykket jeg satt igjen med. Det er mulig, det er statistisk feil. Går i Bodø/Glimts favør, ofte i farlig zone i vår 16 meter. Det skal være lettere å bare måke den ballen ut enn det skal være for Bodø/Glimt-spilleren å klare å produsere et avansert angrep ut av det. Så jeg synes vi skulle vært mer på. Det at vi sitter igjen med ett gult kort som kommer helt på slutten av kampen når kampen er kjørt, det synes jeg er vittne om, skal ikke si svak innsats, men... Ja, men jeg er enig, trø til, få Bodø/Glimt ut av rytmen, vær kynisk, ikke stygg, men vær kynisk og bryte opp spillet mer. Her er vi jo litt inne på det du snakker om i sted i forhold til det med å ha den der innsatsen som det Bodø/Glimt har klart å tilegne seg via han Kjetil Knudsen. Ja, på det kollektive også, ja, å ha den innsatsen. Men du har rett i det også, de vinner så mye dueller i dag, og det er de som får plukke ned ballene, og alarmerende å se også, spesielt i første omgang, hvor mye ball bare blir liggende inn i Viking sin 16 meter. Igjen, nå repeterer jeg bare det, men ja. Måk han ut. Og tenk på dette, Alex, at vi er nødt til å ha hjelp av Brann for å komme på sjetteplass, fordi Odd tar en kamp igjen. Brann skal møte Odd. Tror du bergenserne vil hjelpe sine gode venner litt lenger sør med å slå dette Odd-laget, som er i en elendig form? Nei. Men de vil vinne den kampen, ja. Og Brann har jo
ikke sett veldig gode ut, selv om de har klart å karre til seg noen poeng nå på tampen, og unngår en sånn nedrykksstrid helt på kampen. Men Odd har jo sett enda verre ut. De har heller ikke hatt godt av koronapausen, som heller ikke Viking hadde det, men Viking fikk sin litt før og klarte å komme tilbake. For Odd så tror jeg at det er ikke nok tid, og de ryker i Bergen. Så bergenserne vil hjelpe oss? Ja, eller de kommer til å gjøre det. De kommer til å gjøre det. Da har dere hørt, hvis det er noen bergensere som hører på denne podcasten, så skal dere vite det at vi følger med dere, og hvis ikke dere hjelper oss, så kommer vi heller aldri til å hjelpe dere, og vi kommer til å sende påskeegg til Bergen. Mange. Ja, så nå vet vi jo et par tusen lytter i Bergen, er det ikke det, cirka? Så, ja, et par tusen. Ja, så de, da er de gjort oppmerksom på det. Veteren er ikke med i dag. Hvordan påvirker det oss? Nei, han er jo gull å ha i alle kamper. Egentlig 16 mål. Litt sånn lite mat i det utsagnet mitt, at han er gull å ha i alle kamper. Men det er klart igjen med, nei, det blir bare repetisjon, men å styre det kollektive presset, der er jo han meget markant. Mm. Så ja, vi hadde trengt han i dag, og jeg spurte han jo om det, hvis noen klarte å høre noe av det forrige intervjuet vi la ut i forrige podcast, som handlet om Vålerenga-kampen, om han hadde en plan om at han skulle ta Junker igjen. Da hadde Junker 25 mål, og vet han hadde 16. Det ble litt vanskelig, men at han kunne fått et par mål i dag. Altså. Ja, lett. Viking har jo hatt til vane for å snu 2-0-kamper til 2-2, så det trodde jeg kanskje skulle skje i dag, borte mot Glimt. Men det var vel Veton som var forskjellen da. Han hadde puttet et par. Mm. Midt i kampen så fikk vi noen løgne bilder. Det var en Bodø-Glimt-supporter som hadde tatt med seg Stige og sto over et gjære og så kampen i det syke været som var i Bodø i kveld. Er dette noe du kunne gjort? Nå har du jo allerede leid en leilighet i Mjøndalen på en tidligere bortekamp. Kunne du tatt et sånt steg gjerne på gamle Stavanger stadion? Er dette noe for deg, Alex? Det er egentlig noe for meg, og nå har jeg jo meddelt til deg før vi gikk i gang med innspillingen av episode her, tror jeg at jeg skal kjøpe meg boblebuksa. Skal du det? Ja. Så, nei, det, har du sagt det? Ja, det har jeg sagt til deg, for jeg skal være klar til å gå på kamp nå i litt sånn, kanskje kald, tidlig vår. Så du skal gå i boblebukse og boblejakke? Ja, jeg tror det, jeg frykter det altså, sånn at jeg kan være varm på stadion. Da tror jeg kanskje vi må sitte på litt forskjellige plasser. Jeg vet ikke, det finnes vel ikke noe som er en sånn fin boblebukse, tror jeg. Men uansett, Stige, bra, han kledde godt på seg, han glimt supporteren, så det er bare å komme seg ut på kamp for Viking-fansen også. Kan de, så kan vi gjøre det når serien sparkes i gang. Jeg aner ikke når jeg. Er det, hvis covid-20 kommer også, så blir det kanskje litt forsinket, men ja. Vi håper ikke det blir noe nytt virus, eller noe, hva heter det for noe? Når det amputerer, nei, når det kommer sånn der søskenvariant. Åja, mutasjon. Mutasjoner av covid-viruset. Nei, det har vel kommet allerede, men disse her vaksinene, vet du, som Putin og andre har funnet. De, er det Putin som har funnet det? Ja, de var vel først ute med å vaksinere i Russland. Var det det? Jeg aner ikke om det var så veldig effektivt, men de tar vel knekken på både det ene og det andre covid-varianten. Det er godt vi har noen som kan utenrikspolitikk i vår podcast også. Ja, bare så jeg ikke fremstår som en sånn Putin-fan, så var det sagt med en del ironi. Jeg vet ikke, jeg har mer tro på dette her de utvikler i England og USA. Jeg skal avstå fra å kommentere det. Jeg er politisk nøytral. Så bra. Det var lurt. Siste artige observasjon fra dagens kamp, det er at Kjetil Knudsen, vi satt og diskuterte det, Alexander. Var han dagens mann for Viking? Ja, han kunne fort blitt det, fordi Viking får et innkast. Bodø/Glimt vil ha frispark i det 42. minutt. Og så, men ballen spretter bare utover sidelinjen, og Viking har kast. Ballen da ruller jo mot hvem andre enn Kjetil Knudsen, som løper alt han kan, tar opp ballen og kaster den til Sondre Bjørsol, Vikings høyrebekk, sånn at Viking skal få muligheten til å ta den kontringen i en syge fart. Ja, og det tror vi skal prøve å få ut et klipp av det på Instagram, fordi det er faktisk ganske gøy moment, og man har eller mange som er glad i fotball har sikkert sett at de huller ballgutter som bidrar i angrepene og får fortgang i angrep for hjemmelaget da, som oftest. Og her var Kjetil Knudsen som en god ballgutt for Viking. Så det var han kunne nesten blitt dagens Viking han, hvis det hadde endt i mål for Viking. Det gjorde det jo ikke. Det var ikke litt hånlig da, å gjøre? Nei, altså han tenkte, her har vi så god kontroll at ja, vi er nødt til å hjelpe motstanderen for at det skal bli jevnt.
Jeg tror ikke det var Horny, men jeg tror han faktisk, han dessverre da, var ikke så redd for at det skulle få så stor konsekvens. Men ja, gjør han det en gang til, så skal vi straffe Bodø/Glimt. Enig. Da skal vi videre til neste kamp. Nei, det skal vi ikke, for dette var sesongens siste kamp. Men vi skal ha en episode til, og det er den 28. desember. For da får vi besøk av ingen ringere enn Vikings speaker, nemlig Øyvind Jakobsen. Og det gleder vi oss ekstremt til. Da skal vi ha en oppsummeringsepisode, der vi oppsummerer årets sesong og kampene som er spilt. Det blir gjerne noen kåringer. Vi har ikke tatt helt klart for oss enda hvordan vi skal løse den episoden, men det blir gøy, og vi gleder oss ekstremt til besøk. Det blir veldig kjekt å få med Øyvind på det, som har fulgt Viking og lokalfotballen i så mange år. Så og nesten like mye ekspertise som oss. Ja, han er vel ikke helt der ennå, tror jeg. Det kan jeg aldri tro. Så da regner vi med at Frode Myrhol hører på også. Som en arbeiderpartimann. Nei, han er jo bompengepartiet. Du merker at du forholder deg politisk nøytral i det meste, Torjer, som roter med bompengepartiet og arbeiderpartiet. Men det er jo stort sett det samme, de to partiene der. Potato, ikke potato. Det. Ja. Ja, skal vi ta oss og avslutte da? Da er det siste episode etter en elitseriekamp i 2020, og så som du var inne på, en episode igjen i 2020, og så blir det 42 episoder i 2021. Vi har jo planlagt det ganske nøye, så cirka 42, det blir bra. Ja, for ikke å si 45. Ja. Det blir et sånn spesialsendinger til cupkampen. Ja, de starter jo med cupen igjen, det er sant det. Men når regjerende cupmester, ingen må glemme det. Hvis noen sier noe drit om Viking i januar-februar, da svarer dere, hvem er regjerende cupmester? Viking FK. Og hvem havner på 6. plass i Eliteserien 2020? Med hjelp av Brann? Det blir Viking. Da sier vi, heia Viking!